Hva gjør det? Ja, hva gjør vi det? Ja, hopp inn i bilen. Da er vi fremme på sjunken da. Ja. Hva er følelsen for dagen? Nok ja. Kjølig. Kjølig. Kom. Ja. Her blir det. Her skal vi gå skirenn om et par dager, andre juledag. Løypa er ikke presset og kjørt opp. Nei, ikke noe jeg har kjørt opp, så ingenting er klart. Men det som er at det er smålig snø litt, og så er det 11 minus kongeforhold. Love.
going around. I won't do that. No, I won't do that. Anything for love, but I won't do that. Oi, boy, I'm old. En kongetur. Aldri hatt bedre føre enn dette her. Både skøyting og klassisk. Skikkelig bra føre. Synes du det var på? Jo, jeg synes det var veldig bra. Jeg har hatt litt lite kongetur, men det var det bra. Nei da. Du har Tomme? Du har Tomme? Ja, det bra. Noe mer å si, ja? Have made me colder, and I don't think I can look at this the same. But all the miles that separate, they disappear now when I'm dreaming of your face. I'm here without you, baby. But you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, it's all.